Kirurger i Stavanger fikk bli de første i verden til å teste helt ny teknologi i form av AR-briller. Overlege David Werner gjør seg klar til en av de aller første operasjonene i verden av sitt slag. Andre gang eller tredje gang i verden så har vi brukt en type augmented reality hvor vi har briller på oss. Legene i Stavanger er de første i verden som har fått testet disse AR-brillene. De inneholder en teknologi som integrerer digital informasjon om operasjonen med legens faktiske omgivelser. Dette gjør arbeidet enklere for kirurgene. Alt skjer jo på en skjerm. Nå ser vi det inne i pasienten. Det er som i Star Trek. Normalt bruker legene skjermer i arbeidet sitt. Men med brillene slipper de det, og det har mange fordeler. Så ingen av oss trenger å snu hodet, vi kan jobbe parallelt, og vi har ikke disse ergonomiske problemstillingene med en skjerm, vanskelig skulderhøyde. Ja, det er superb. Legene som har fått testet utstyret mener dette fører til mer effektive og nøyaktige operasjoner. Nå får de utstyret permanent til sykehuset. Alt som gjør inngrepet tryggere og enklere for kirurgen, gjør det også tryggere og enklere for pasienten. Og alle involverte var svært fornøyde etter testuka i Stavanger, som de mener er en forsmak på fremtidens kirurgi. It is very exciting, and it's just the start of like a huge and big industry coming ahead.